Ja, Guds fred. Hyggelig å se dere alle sammen som har funnet veien her til bedehuset i kveld, til Emmaus. Det så mange forskjellige bedehus en innom, så jeg takker så hjertelig. Vi har hatt en fin møtehelg borte på Misjonshuset på Glyvera, og det har vært veldig, veldig flott. Og når det ordnet seg, vi kunne også ha et møte her før vi reiser hjem i morgen, så har vi stortrivdes her på Færøyene. Det første ganger, og vi opplever at, og jeg har sagt det igjen og igjen, jeg har aldri vært noen steder hvor de synger så bra som på Færøyene. Så det kan dere ta til dere. En veldig god fellessang i møtene, og mye gode sangkrefter, det har dere. Jeg reiser da, mitt navn er Gordon Tobiasen, og Unni, som vi allerede har blitt så fint ønsker velkommen. Og vi har vært pastorfolk gjennom mange, mange år, og de siste 13-14 årene så har jeg vært engasjert i det norske ordet og Israel. Det danske ordet Israel, det er luthersk, og det norske, det er tverrkirkelig. Det gjør at jeg reiser inn i alle forskjellige konfesjoner og menigheter i Norge, har noen møter i Sverige, har også i Danmark, og en del Østeuropa, og ja. Og så har vi vært mange ganger som turledere i Israel. Men vi har et nært godt samarbeid med det danske ordet Israel. De driver meget bra. Og Ole Andersen og Per Weber og mange av disse kjenner vi personlig. Det er flotte forkynnere som vi har mye glede av. Bare gi deg en liten innføring, sånn at du ser litt hva vi holder på med. Vi har et tema, evangeliet til jødene og profetordet til menighetene. Jødene trenger evangeliet. Og vi vet hva Romerbrevet 1,16 sier, evangeliet er Guds kraft til frelse, for jøde først. Det er for jøde først. Og vi har da forskjellige prosjekter vi støtter i Israel. Det ene er Lev Leman Israel. Det betyr med hjerte for Israel. Og den organisasjonen der, Lev Leman Israel, de hjelper vanskeligstilte. Mange fra Etiopia, mange fra tidligere Østeuropa og med Russland i spissen. Og gjennom det arbeidet der med Lev Leman Israel som får hjelp, så har vi hjulpet 13 000 ungdommer til å få utdannelse. Og når de får utdannelse, så hjelper de nye igjen. Og gjennom det arbeidet til Lev Leman Israel, hver uke får vi se jøder tar imot Jesus. En jøde, for å bryte med jødedommen og vende seg til Jesus, det er et stort skritt. Og for mange jøder koster det veldig mye. Så det er ikke lett for en jøde å bryte over og vende seg til Jesus. Vi har bibeltrykker i Jerusalem i støtte, vi har en bibelskole i Netanya, og den oppfordrer deg til å gå inn og søke på nettet One for Israel, på engelsk One for Israel, eller ICB, Israel College of the Bible. Da vil du se, den bibelskolen der, den ligger i Netanya. Den har rundt 170-180 elever. 40% av de som går der, det er arabere som har kommet til tro og tatt imot Jesus, og 60% av de andre, det er jøder som har kommet til tro på Jesus. Da ser du Jesus smelte både jøder og arabere. Og så har vi en arabisk menighet i Betlehem som vi støtter, og så har vi en messiansk menighet i Haifa. Og gjennom det arbeidet så får vi se mye spennende. Vi har bladet her, Ordet Israel. Dessverre, alle bladene gikk på Misjonshuset, så vi var begrenset hva vi kunne dra med. Men du kan gå inn på vår nettside, ordet og israel.no. .dk, da kommer du til det danske,
men ordaisrael.no, da kommer du til det norske. Da ser du hva som vi arbeider ved. Så det litt om det arbeidet som vi står i, så vi skal ikke bruke noe mer tid om det. Og så jeg har skrevet litt forskjellige bøker, den siste Israel, folk og land og byen Jerusalem. Jeg hadde med noen av de, men alle gikk der borte på Misjonshuset, så vil du ha den, så kan du skrive det på. Der ligger en liste der bak, tror jeg, så kan du få med deg i tilfelle den, så skal jeg heller sende over. Vi skal slå opp på Bibelen i 2. Peters brev, det første kapittel. 2. Peters brev, det første kapittel og vers 19. Og der leser vi 2. Peters brev, kapittel 1, vers 19. Dess fastere har vi det profetiske ord, som dere gjør vel i akte på. Det som en lampe som lyser på et mørkt sted, inntil dagen lyser fram, og morgenstjernen går opp i deres hjerter. Så ber vi, Herre, om din nåde, vi ber om din visdom, ber om at du vil få tale til oss, gjøre ordet ditt levende, og velsigne hver eneste en som kommet inn her på Emmaus i denne kveldsstund. At du får tale til oss og åpenbare deg gjennom skriftene. Ber som din tjener om nåde og visdom. Amen. Dess fastere har vi det profetiske ord. Og Bibelen jo en mektig profetisk bok. Og så understreker han, det som en lampe som lyser på et mørkt sted, inntil dagen lyser fram. Og legg merke til hva det står. Og morgenstjernen går opp i deres hjerter. Vi som sitter her i kveld, har du tatt imot Jesus? Da Jesus morgenstjernen, og han har gått opp i ditt hjerte. Men han sier her at morgenstjernen skal gå opp i deres hjerter. Hvem deres? Det jødene. I dag ligger det et slør over jødene. Og dette sløret gjør at jødene, de fleste, de ser ikke Jesus. Så de jøder som tar imot evangeliet, tar imot Jesus i dag, det vi kaller for stangfiske. Der kommer en og reddes inn. Og i 1948 så var det bare 10-12 messias-troende jøder i Israel. I 1948. I dag snakker vi et sted mellom 30 og 50 000 messianske jøder. Og i 1948 så var det bare en troende ungdom som var inne i militæret. I dag det 800 ungdommer som messias troende. Og disse unge menneskene som inne i militæret, de veldig fremodige og vitner fremodige om sin tro på Jesus Kristus. Jeg skal ta det med, slå opp nå i salme 80. Det en meget interessant salme som vi skal ta som et videre utgangspunkt. Vi skal se litt på Israel, vi skal se litt på Midtøsten og det som rører seg. Men salme 80, en meget interessant salme, og der står der i vers 9. Et vintre tok du opp fra Egypt. Og hvem dette vintreet? Det Israel, det jødene. Du drev ut hedningefolk og plantet det. Du ryddet grunn for det, det festet rot og fylte landet. Fjell ble skjult av dets skygger, og Guds seder av dets grener. Og der ser du hvordan dette folket har hatt stor innflytelse. Hvordan fjell ble skjult av dets skygge. Og så sier han i vers 12, det strakte ut sine grener til havet, og sine skudd bort imot elven. Da det grensen Bibelen beskriver. Den skulle gå fra Middelhavet og bort til elven Eufrat, som renner der igjennom Irak. Der beskriver han grensen. Og så sier han i vers 13, hvorfor har du revet ned dets gjerde, så alle de som går forbi på veien plukker av det? Der ser du angrepene som har vært rettet mot dette folket opp igjennom århundrene.
Og angrepene har vært mange. Og så sier han i vers 14, svinet fra skogen gnager på det, og kryper på marken eter av det. Og så kommer det en bønn. Gud, herskarnes Gud, vend tilbake. Vend blikket ned fra himmelen og se. Ta deg av dette vintreet. Og så kommer det et viktig vers. Hva står der? Vern om det som din høyre hånd har plantet, om den sønn du har utvalgt deg. Hvilken sønn er det han taler om her? Det er Jesus Kristus. Jesus er jøde. Han ble født av en ung jødisk kvinne. Og når det gjelder jødene, så går slekta gjennom mor, ikke gjennom far. Så hvis en sønn er født, og far er jøde, men mor er ikke, da er den sønnen halvt jøde. Men hvis mor er jøde, da er den sønnen full jøde. Og så sier han videre i vers 18, la din hånd være over den mann som er ved din høyre hånd. Der sitter Jesus i dag, som din og min talsmann og går i forbønn. Over den menneskesønnen du har utvalgt deg. Og hva er det han fremstiller her? Jo, det er Jesus som vår ypperste prest. Og når du leser Hebreerbrevet, da kan du gå igjennom og se når det gjelder Jesu ypperste prestlige gjerning for oss i himmelen. Og da vil jeg si til deg, hvordan ser du på gjenopprettelsen av staten Israel i 1948? Var det en politisk tilfeldighet? Eller var det en overnaturlig profetisk hendelse? For å forstå er det helt avgjørende hvordan du ser på Bibelen og Skriften. For uten Bibelen er under og mirakler umulig å begripe. Israel er ikke bare et under. Israel er et mirakel. Israels første statsminister, David Ben Gurion, han sa, vi jøder tror ikke på under. Vi er under, sa han. For hadde ikke underets Gud vært med oss, hadde staten Israel aldri blitt gjenopprettet. Vise ord av en liten mann som var den første statsministeren, men han ruver veldig. For vet du hva han sa når staten Israel ble gjenopprettet i 1948? Vet du hva David Ben Gurion sa? Nå, sa han, hører vi Messias sine fottrinn i korridorene. Interessant det du nevnte om broderen. Jeg kjenner jo så godt. Han er dyktig til å male. Og Dubland, flink til å spille, god til å synge. Enda er han aktiv. En veldig flott kar, og Dubland. Det han nevnte ifra Ruths bok. I Ruths bok så leser du om Naomi, og du leser om Elimelek. De bodde i Betlehem. De hadde 2 sønner, og disse 2 sønnene, de vokste opp hjemme hos sine foreldre. Men så ble det hungersnød i Betlehem. Og da bestemte Naomi og Elimelek at de tok med seg Malon og Kilion, sønnene, og så dro de til Moabs land. Det var fienden. Men så skjer det at far dør, Elimelek dør, og disse 2 sønnene, de ble forelsket i disse 2 moabittiske kvinnene, Orpa og Ruth. Og kjærligheten kan du aldri styre, vet du. Men så skjer det at når de var gift, hva skjer da? Begge sønnene, de dør også. Og så sitter Naomi tilbake. Mannen er død,
sønnen død, og så sitter hun med 2 hedenske svigerdøtre. Og så sier hun, jeg har ingen fremtid her i Moabs land, jeg drar tilbake til Betlehem. Da sier Orpa og Ruth, vi går med deg. Og da sier svigermor, nei, bli dere her, og få dere en mann, og gift dere på ny. Nei, sier de, der du går, der går vi. Når de er på vei tilbake til Israel, stadig så vender Naomi seg til svigerdøtrene og så sier, dra tilbake. En dag så formaner hun de, og da kikker Orpa på sin svigermor, og så går hun bort, omfavner svigermor, kysser henne, gråter litt, og så vender hun ryggen, og så går hun tilbake til Moabs land. Så sier Naomi til Ruth, drar du også tilbake? Da sier Ruth noe viktig. Din Gud er min Gud. Og alle som har møtt Jesus og kaller seg kristne, er helt enig i at jødenes Gud og de kristnes Gud, det er samme Gud. Det er vi enige i. Men så sier Ruth noe. Ditt folk, sier hun, det er mitt folk. Der går skillet i dag i kristenheten. Det er hovedtyngden av kristenheten i dag over verden. De har gjort som Orpa, de har vendt ryggen til jødene og mener at alle løfter som gjelder jødene, Gud er ferdig med dem. Men Gud er ikke ferdig med dem. Og da håper jeg at alle som sitter her inne hjemme oss i kveld kan si med Ruth, ikke bare din Gud er min Gud, men ditt folk, det er mitt folk. Amen, skulle du ha sagt. Hadde det vært mange jøder her, så hadde de sagt amen, hadde de sagt. Det er sant. Det er vi enige i. Nå er det mange ting å løfte fram, og jeg skal prøve å vise deg litt plansjer. Her ser du Israel. Og det som er spesielt med dette landet, det er ikke bare det at det er det eneste landet du leser med i Bibelen, hvor Gud sier, det er mitt land. Folket, jødene som bor i dette landet, er det eneste folket du leser med i Bibelen, hvor Gud sier, det er mitt folk. Den byen der, Jerusalem, er den eneste byen hvor Gud sier, det er min by. Det sier han ikke om Torshavn. Og Gud har knyttet løfter. Og jeg har vært der nede som turleder 65 ganger, og jeg kjenner landet. Jeg har vært i nabolandet. Men vet du hva? Det er ingen annet land i hele verden. Du kan begynne her oppe på Golan, det som vi kaller for Basan. Overalt i dette landet så kan du bruke Bibelen. Her leser du om det, her skjedde det, her skjedde det underet, og mye av Jesu virksomhet foregikk her oppe ved og rundt Genesaretsjøen. Og når du kommer nedover her, det er ørken. Og hva opplever vi i dag? Vi opplever, på hebraisk så heter ørken Arava. Og hva er det du opplever i dag når det gjelder ørken? Det spirer, det gror. Og se at de står flotte plantasjer denne i ørken. Det er helt utrolig. Så her var det som på malaria, når du går over 100 og 150 år tilbake. Her oppe i Huladalen, det er det mest fruktbareste, et av de mest fruktbareste områdene i hele Israel. Der var det som på malaria. Og Israel, for over 30 år siden, så var Israel selvforsynt med mat, alt det de trenger til husholdningen, for 30 år siden. Og du vet, når det gjelder det landet her, 12 ganger om året høster de i det landet. I Norge høster vi en gang, og det gjør det vel her på Færøyene nå. Men i Israel høster de forskjellige frukter og grønnsaker og jordbruksprodukter. 12 ganger kan de høste
i det landet i dag. Det er et under. Og vi kunne ha sagt mye omkring det. Jeg skal ta det med. Alt begynte her i Ur i Kaldea. Og du leser i 1. Mosebok, det 12. kapittel, når Gud utvelger Abraham. Vær klar over når Gud utvalgte Abraham, så tror mange at det var bare Abraham og Sara som dro ut. Men historien forteller at Abraham hadde med seg tjenere, tjenerinner og barna disse og så videre. Det var en skare på over 300 som dro ut fra Ur i Kaldea. Og hvis du ser, hvorfor dro de ikke bare rett over her? Har du tenkt på det? Men de dro den lange veien her, opp til Karan hvor de ble en del år, inntil far til Abraham var død, og så dro de da nedover. Hvorfor dro de ikke rett over? Nei, hvis du ikke kjører elektrisk bil. Men uansett, om du kjører elektrisk eller om du kjører bil med diesel eller bensin, så må du inn og tanke, eller du må inn og lade hvis du kjører elektrisk. Og sånn var det også med jødene. De var avhengig av vann. Derfor fulgte de den veien her. Og så dro de da videre. Ja, det kartet der er veldig viktig at du ser på. Du vil legge merke til at alt det jeg nå peker på, det store området her, men også her nede i Asia, alt dette du ser, det store området der, består av 57 muslimske nasjoner i verden. Og så ser du innimellom, der har du Iran, som er jo veldig i fokus. Den er Shia-dominert. Og i alle landene er det Shia-dominerte områder. Men det som skjer i dag, er det at Iran er det dominerende. Og 85% regner vi er sunni-muslimer, og 15% er Shia. Men situasjonen i dag i Midtøsten er det at Shia-muslimene er blitt veldig sterke, rent militært. Og det gjør at mange av de sunni-dominerte landene, de er underlegne. Men derfor så fikk vi også disse Abraham-avtalene, som svigersønn til Trump, når han var president, var med oss og brakte fram. Men du kan si, det er 6 land som har gått inn med fredsavtale med Israel, sammen med Egypt og Jordan tidligere. Men da kan du si, over nærmere 50 muslimske land i verden har på sin agenda Israel skal bort. Og så er det mange som tror problemet i Midtøsten er problemet mellom jøder og palestinarabere. Da tar du grundig feil. Problemet i Midtøsten er 1400 år gammelt. Når Muhammed døde, så ble ikke familien enig. Hvem skal føre arven etter Muhammed videre? Og resultatet ble at det ble kniving i familien og i slekta, og dermed så har du delingen mellom sunni og shia. Det er bittelite som skiller mellom sunni og shia, men det var hvordan de skulle føre arven videre. Nå kunne vi ha sagt mye mer omkring det. Jeg ga ut en bok på islam for noen år siden. Den er utsolgt, så jeg skal ikke dominere noe mer om det. Men problemet i Midtøsten er mye eldre enn 1400 år. Det går tilbake til Abraham. For Abraham fikk en sønn med Hagar, trellekvinnen, og den sønnen fikk navnet Ismael. Og Ismael, sa Gud, han skal være et vilt menneske, og han skal være imot sine brødre. Så det er problemet som har vært. Hadde den arabiske og muslimske verden kunne holdt innbyrdes fred, da hadde de vært en stor, viktig maktfaktor. Men det har vært deres akilleshæl. Og da er det slik når det gjelder jødene. Gud har ikke glemt løftene. Så når du leser Romerbrevet, så er Romerbrevet det sterkeste læremessige brevet vi har. Og når Paulus skriver Romerbrevet, så skriver han til de hedningekristne i
Roma. Men Paulus kunne ikke skrive romerbrevet og glemme jødene. Så når Paulus kommer til romerbrevet 9, 10 og 11, så taler romerbrevet om Israel i går, romerbrevet 10 taler om Israel i dag, og romerbrevet 11 taler om Israel i morgen. Og hva er det som gjør dette folket så spesielt? Jo, romerbrevet 9, vers 4 og 5 sier, jødene har barnekåret. De har herligheten, paktene, lovgivning, gudstjenesten, løftene og fedrene. Altså Abraham, Isak og Jakob, det er fedrene. Og fra Israel kom Jesus Kristus, Messias etter kjødet. Og Jesus sier til kvinnen ved brønnen, frelsen og frelseren, den kommer fra jødene. Har Gud gått vekk ifra det? Nei. Han står bak sine løfter til dette folket. Derfor skriver han i romerbrevet 11, har da Gud forkastet sitt folk langt derifra. Og romerbrevet 11, vers 11, har de snublet for at de skulle falle langt derifra, men ved at jødene falt, så kom frelsen til oss hedninger. Og det er det vi kan glede oss over. Det er 4 trær i Bibelen som er knyttet til Israel. Og det første er tårnebusken. Når Gud skulle ta ut en tre blant trærne, du leser det i 2. Mosebok, så var det tårnebusken. Og hva tårnebusken er bildet på? All den lidelse og smerte dette folket har gått igjennom. Fikentre, som vi las her i Salme 80, det er et bilde på Israels nasjonale liv i landet. Fikentre, det står i blomst. Og så har vi oljetre. Det er et bilde på det gjenfødte Israel. Når Jesus kommer igjen, som vi har løftet fram, når han skal sette føttene på Oljeberget, og tiden deretter, hvor jødene skal være det store misjonsfolket. Og så har vi vintre. Det sikter til gleden og lovsangen som skal være i det messianske riket i tusenårsriket. Og det med Israel, det er det store tegnet som viser hvor langt på natt er vi kommet. Når tid kommer Jesus igjen, ja, se på fikentre, se på Israel. De har hatt landet nå i 73 år, og se hva som skjer med dette folket og dette landet. Og vi ser Israel er et mektig tegn som viser hvor vi står henne i endetidsbildet. Og det var dette de gamle så når de talte om at før Jesus skal komme igjen, så må staten Israel bli gjenopprettet. Og hvorfor det? Jo, for Zakaria sier at når Jesus skal komme igjen og sette føttene på Oljeberget, da skulle denne nasjonen være vel opp og gå. Og i dag ser vi at Israel har hatt 73 år med stor motstand imot seg. Allikevel er de ledende på alle områder. Bare det burde være med å vekke folk, at det må være noe overnaturlig med dette folket. Det som skjer i dag i Midtøsten er en åndskamp. Han karen der, han heter Samuel på norsk. På hebraisk så sier du Smol. Han er araber, men han er pastor i en messiansk menighet i Haifa. Og han har 2 brødre med, de er ute å evangelisere. Her står det på hebraisk, og her står det på arabisk. Det er håp, står det på genserne deres. Her ser du typisk arabere som har vært i moskeen, og du ser på klenningen. Og denne kampen mellom Isak og Ismael, den ser vi er veldig tydelig i dag. Ikke bare i Midtøsten, men også merker vi den veldig sterkt i Europa. Og islam representerer en åndsmakt ifra avgrunnen. Du må se på frukten. Så når jeg hører at de sier, ja, men muslimenes Allah og vår Gud er jo den samme. Never, ever. Aldri. Det er like dumt som å si
Og jeg vil si, det like fjernt som øst fra vest. Og hvis du spør, Allah en sann Gud, eller han en avgud, så han det siste. Han ingen sann Gud, han en avgud. Jødene blir stadig presset i FN. Og presset veldig tydelig. Nå har han sluttet som ambassadør, men denne ambassadøren var en veldig flott kar. Det var flere muslimer, arabere, også fra Iran, persere, som stod fram og fordømte Israel og sa, dere har ingen rett på staten Israel. Det tilhører islam. Hva gjør han? Han går fram, og så tar han Bibelen, og så løfter han den opp, og så sier han, denne hellige boken, Bibelen, viser 3000 år av historie for jødene i Israel. Ingen kan forandre historien, sier han. Var ikke det godt sant? Der talte han FN og denne muslimske verden midt imot, og så brukte han Bibelen grunnlaget vårt. Han du ser der sønn til en av lederne i Hamas. Han har skutt jøder og drept jøder. Han flyktet fra Hamas for noen år siden over til Amerika. Der møtte han en amerikansk jente som han ble forelsket i. Problemet var det at hun var en kristen, og han var muslim. Men hun var så tydelig, hun ville ikke ha noe med han å gjøre hvis han ikke ble en kristen. Så han møtte Jesus. Og når han bøyde seg og tok imot Jesus, det første han sa, etter han hadde bedt frelsesbønnen, jeg glad i jøder, sa han. Og han beit seg litt i tunga. Hva var det jeg sa, tenkte han. Og så åpnet han munnen igjen og sa, jeg glad i jøder, sa han. Det hadde han aldri sagt før. Han hatet jødene som pesten. Men nå hadde han flyktet ifra Hamas. Og han så tydelig, han har vært i Norge noen ganger, han så tydelig, og han sier, Israel ikke problemet, de løsningen i Midtøsten, sier han. Og han har fått være i FN, der han talt FN midt imot, og han har sagt, lederne i Hamas og Hizbollah, lederne i de fleste arabiske landene, de korrupte. De tjener ikke folket, de tjener bare seg selv. Nei, sier han, se på Israel, et levende demokrati. Det de som løsningen i Midtøsten. Og der i Israel så bor der over 1,5 million, nå det nærmere 1,7 millioner arabere, som bor i det lille landet Israel, og israelske statsborgere. Men når rakettene nå haglet ifra Gaza, for noen få måneder siden, da jublet mange av araberne i Jerusalem og hilste det velkommen, så de nærmest en 5. kolonne, og det ikke bra. Vi skal ikke ta tid. Jeg nevnte det, og jeg ikke redd for å gjenta meg, for nå det mange som ikke var på møtene der borte på Misjonshuset. Men hvis du leser Salme 83, da kan du lese om landene innenfor den sirkelen. De nøye beskreven, og vi ser de store endetidsbegivenhetene med Gog-krigen, med Hamagedonslaget, de vil foregå, og landene som nevnt her, en del av de vil trekkes inn, men det vi ser i dag, uroen i disse landene, tydelig beskreven i Salme 83. Tiden tillater ikke at vi går gjennom det. Det som skjer med Iran, nå har de fått en ny religiøs leder. Han kalles for slakteren, for han har tatt livet av så mange. Men den forrige, han erklærte krig mot jødene. Og situasjonen den at i dag har de venter bare på at de har atomarsenal klar. Da vil det bare ta 8 minutter fra de sender ut rakettene
og til de kan nå Israel. 8 minutter. Men nå må jeg ta det med, skal jeg vise deg noe interessant ut fra Bibelen. Hvis du slår opp i Jeremia, det 49. kapittel, og der i Jeremia, profeten Jeremia, kapittel 49, der står der noe meget interessant. Vi kjenner til, når det gjelder dette kapitlet, så har du i Jeremias 49, fra vers 23, der taler han om Damaskus, hovedstaden i Syria. Det er veldig spesielt det som står der. Men vi går til, for tidens skyld, til Jeremias 49 og vers 34. Dette er Herrens ord som kom til profeten Jeremia om Elam i begynnelsen av Judas konge Sedekias regjering. Så sier Herren herskarenes Gud, se, jeg knekker Elams bue, deres beste våpen. Hvem er Elam? Nå kunne vi ha vist et annet kart. Da vil du ha sett at Elam er en stor del av dagens Iran. Og så sier han, se, jeg, sier Gud, skal knekke Elams bue, deres beste våpen. Hva er det Iran roser seg av i dag? De er i ferd med å få atomarsenal. De bryr seg ikke lenger om Amerika, for de har en president som er kognitivt svekket, og i Amerika så er de ille ute å kjøre nå, også i forbindelse med det som skjer fra Afghanistan. Så USA har allerede nærmere 10 000 soldater som står i Kabul og skal jo komme hjem. Og nå har Biden sagt ifra at 31. august så da skal de være ute. De fleste landene har problemer med å få alle ut, men Taliban de kjører på, og hele NATO, med Amerika i spissen, og Norge er jo med i NATO, de har fått seg en nesestyver som gjør at det er en flau opplevelse og det som nå skjer i forbindelse med Afghanistan. Men midt i det så skal det være klar over de siste årene har det vært en stor vekkelse i Afghanistan og i Iran. I Iran er det en vekkelse som har pågått de siste 15 årene, og vi snakker om millioner som har kommet til tro på Jesus Kristus i Iran. Har de det lett? Nei. Og så sier han skal la 4 vinder fra himmelens 4 hjørner komme over Elam. Han skal sende skrekk i de. Og så sier han vers 37, jeg vil la ulykke komme over dem, min brennende vrede. Og nå skal jeg si det noe spesielt. I fjor, for et år siden, så var det denne karen, du ser bildet der. Han sto fram på iransk TV, og så forbannet han jødene. Han forbannet sionismen, og så gjorde han noe som er farlig. Han forbannet Israels Gud. Hva skjedde? Da gikk 3-4 dager, så ble det sendt en stormvind og regn, og i Iran er det 26 provinser. 23 av de provinsene ble veldig hardt rammet. Alle ble rammet, alle 26, men 23 av disse provinsene ble meget hardt rammet. Når regnet trakk seg tilbake, så kom der millioner på millioner av gresshopper som kom fra Saudi-Arabia og fløy inn i Iran og spiste opp avlingene. Iran er presset. Iran har det vanskelig, inflasjonen er høy. Dette landet har det meget vanskelig i dag. Og da er det slik at Gud er Gud, og han tåler ikke å bli spottet, og det viste han veldig tydelig. Og så skal du høre, det som der står videre i vers 38, jeg, sier Gud, i Jeremias 49, vil sette min trone i Elam. Jeg vil utrydde konge og høvdinger der, sier Herren,
Og så kommer det. I de siste dager vil jeg gjøre ende på Elands fangeskap, sier Herren. Tenk på det. Gud har overblikket. I 2018 var Unni og meg nede i Israel. Det var april, med en stor gruppe nordmenn. Den 18. april feiret de 70 år siden staten ble igjen opprettet. Og det var en veldig opplevelse å være med på. Vi var rundt 400 fra Norge, noen grupper, og jeg var med og talte litt der den kvelden. Det var israelske sangere, vi hadde litt forskjellige som var med, og skjedde, som vi nordmenn var samlet. På kvelden så i Jerusalem sendte de opp 400 droner opp på himmelen, som lyste opp og viste det israelske flagget i hvitt og blått. De viste landet, og det kom i forskjellige farger. En flott opplevelse. Og det var mye som skjedde også på dagene av oppvisninger. Så gikk det 2 dager, og så opplyser de på nyhetene på israelsk TV. Den 18. april hadde Iran ut forbi hovedstaden til Iran satt opp langdistanseraketter som skulle ramme Jerusalem, som skulle ramme Haifa, og som skulle ramme Tel Aviv. Før de fikk trykt på knappen, så sendte Gud, det vi las her, et stormvind. Og det kom et jordskjelv som gjorde at den store atomreaktoren som var i nærheten, den eksploderte. Disse utskytningsrampene, de ble pulverisert. Og så kom det en stormvind som var milevis i diameter og rullet over hovedstaden Teheran og områdene omkring. Og de som kom inn i denne survevelen, de fikk store problemer. Og om ikke du tror meg det jeg nå sier, så kan du gå inn på YouTube, og så kan du søke på stormvind 18. april 2018 over Teheran. Da ser du et mektig skue av denne veldige stormvinden som raste over Teheran. Vet du hva? Gud er Gud. Han står bak sine løfter, og han har oversikten. Det vi opplever i dag er en veldig viktig kamp som utspiller seg. Koranen mot Bibelen. Og muslimene sier jødenes bok, det gamle testamentet, det er gammelt. De kristnes bok, Nytestamentet, det er også gammelt. Men Koranen, det er den siste. Det er den som gjelder, sier muslimene. Så muslimene er tydelige på det er Koranen som er rett, men vi vet det er Bibelen som er sann. Det er Satan mot Gud, Muhammed mot Jesus, hatet mot kjærligheten, krig mot freden, Isaks Gud eller Ismans Allah. Det er kirken eller moskeen, det er et forent eller delt Jerusalem. Jeg kunne ha fortalt mange spesielle hendelser. Krigen i 2015, når det gjaldt Gaza, det var en veldig krig. Den varte en av de lengste. Den varte i over 51 dager, var det vel. Og før Israels hær skulle gå inn i Gaza, så var det en av rabbinerne som sto og leste fra Guds ord og ba. Og hva ba han om? Han ba om at liv måtte spares på begge sider. At Israels Gud måtte verne folk i Gaza og måtte hjelpe soldatene som skulle gå inn. Og mens han står der, så kommer det en engel som sto over rabbineren i 3 kvarter mens han holdt på. Og den bildet der, det har stått også i Jerusalems post, hvor engelen sto med løfta hender som et mektig vitnesbyrd at å søke Gud i nøden, han hører og er med.
Det du ser der, det skjedde også under den samme krigen. De skulle gå ut før morgenlyset fra Gaza. Og når de skulle gå ut, så var de litt for sene. Og en av kommandøren, han sier det: vi fortapt nå, sa han. Hvis vi går ut, så vi som levende mål for Hamas. De kan skyte oss ned alle som en. Men så var det en messiansk soldat. Vet du hva han sa? Kaptein, sa han: jeg tror på Jeshua HaMashiach. Jeg tror på Jesus Kristus, sa han. Jeg har møtt han. Du vet hva som skjedde, sa han, når Israels folk dro ut av Egypten. Gud var med dem om natten i en ildstøtte og en skystøtte om dagen. Nå skal jeg be, sa han, at en skystøtte må komme over oss. Og han ba. Og plutselig så kommer det skyer som omhegner dem. Og de kunne dra ut. Og alle kom i sikkerhet. Et mektig vitnesbyrd hva som skjedde. En annen opplevelse under den krigen, og dette har jeg fra en messiansk jøde, en offiser i IDF, som fortalte dette. Han sier det: vi hadde vært inne i Gaza, og vi visste det var flere store lagre med ammunisjon. Og vi var på vei mot et av disse lagrene. Og i det vi sprenger opp døra og kommer inn i lageret og går inn, så kommer det fram en dame som var dekket fra topp til tå med denne burkaen. Og når de kikket nærmere, så hadde denne dama et bombebelte rundt livet. Og de visste, hvis hun trekker i snora, så går hele dette lageret. Det eksploderer, og vi 15 som står her inne, vi døde. Da var det også en messiansk soldat. Plutselig så roper han: Sma Israel! Og hva betyr det? Hør Israel! Og så roper han ut den israelske trosbekjennelsen. Og i det han roper Sma Israel, så det som denne kvinna får elektriske stød. Hun står og skjelver hele dama. Og så går de bort og tar av henne bombebeltet og drar av henne ansiktssløret, og så ser de rett inn i 2 fortvilte, unge, jødiske øyne på denne unge kvinna. Hun var gift med en araber som nå hadde presset henne til at hun skulle bli en shahid, en martyr. Men så sier hun: når du ropte ut Sma Israel, da fikk jeg elektriske støt, sa hun. Og igjen måtte den ikke-troende offiseren si: dette undersann. Og sånn kunne jeg fortalt det ene etter det andre. Så Gud står bak. Og da vet du, uansett hva Iran får av våpen, og uansett hvor presset Israel kan være, så siterer de Jesaja 54,17. Ingen av de våpen som blir smidd mot deg, skal ha fremgang. Og jeg sier halleluja. Herren står bak sine løfter, og han vet å føre saken fram til seier. Derfor vil jeg si, jødene kan aldri utryddes. Men nå ser du nasjoner og riker som har prøvd å utrydde jødene. Egypt, antikken borte, filistrene borte, det babylonske riket borte, det persiske, greske, romerske, korsfarerne, det spanske, Nazi-Tyskland, til og med Sovjetunionen oppløst og borte. Hva tror du med Iran? Vet du hva det står i Salme 121,4? Se, han sover ikke og slumrer ikke, Israels vokter. Islam fredens religion? Jeg har lest Koranen. Og hva står der? Du vet, der jo 140 sure, altså kapitler. I sure 8 så står det: jeg vil terrorisere de vantro, halshugge dem, kappe av deres fingre og tær.
I Sura 48, vers 29, muslimene må være nådeløse mot de vantro. Og hvem de vantro? Det jøder og vi kristne. Koranen i Sura 5, den av dere som blir venn med en vantro, selv en av dem. I Sura 8, krig, ikke vennskap, er obligatorisk inntil islam hersker overalt. I Sura 8, bekjemp de vantro inntil det ikke lenger finnes vantro, og alle underkaster seg Allahs religion. Dette ser vi tydelig nå i Afghanistan, det militante. Og det det Iran også representerer, det militante av islam. Og da det jo slik, det mye vi kunne ha sagt, vi får hoppe videre. Du ser, når Israel blir beskyldt, så ser du alle muslimer som drept i Midtøsten, de drept av sine egne. Så over 90% av de 11 millioner muslimer som drept i Midtøsten, har blitt drept av muslimer. 0,3 har blitt drept i kriger med Israel. Men Israel får skylda. Det helt utrolig. Dette med Gog-krigen ligger foran. Det vet vi, det ligger foran. Vi skal ikke berøre dette heller. Jeg ser tida går. Jeg skal ikke... Dette var egentlig bare innledningen. Men det jo begrenset hva dere kan ta imot. Så vi litt grann til før vi avrunder. Det som jeg synes viktig, det skjer mye positivt i dag når det gjelder Midtøsten. Jesus åpenbarer seg for muslimer, han åpenbarer seg for jøder, og stadig flere muslimer lei av islams jihad og søker svar hos Jesus, sier denne pastoren. Men jeg må ta det med. Du vet, skrift må forklare skrift. Og nå skal jeg vise deg hva som kommer til å skje i Midtøsten. Hva som veldig positivt som kommer til å skje i Midtøsten, som blir løsningen. Og løsningen, hva som kommer til å skje i Midtøsten, det finner du i første Mosebok. Og det som skjer der, det et forbilde på det som ligger foran. Og hva det som kommer til å skje? Du kjenner til hvordan Isak hadde 2 sønner, Jakob og Esau. Jakob stjal førstefødselsretten med mammas hjelp. Og resultatet var at Jakob måtte flykte. Jakob var det vi sier på norsk en luring, sier det på færøysk også. En som lurer, en som, hva sier dere? En snyter? Ja. Det var Jakob. Og så reiser han ned til Laban. Og Laban var en snyter. Og disse 2, de drev og lurte eller snøt hverandre. Sant? Jakob ble jo en mektig mann. Han tjente i 14 år for Rakel og Lea, og i 6 år for buskapen. Og skal jeg bare gjøre dette kort. Men så står det at Gud kalte på Jakob og ba han å reise tilbake til landet. Og i stedet for å ta fint avskjed med svigerfarsen, så lurte Jakob seg av gårde med Rakel og Lea, tjenerne, barna, buskapen. Og når Laban kom hjem, for Laban hadde vært på saueklipping, så syntes han det var så stille, og så lurte han på, hvor Rakel og Lea? Hvor barnebarna mine? Hvor Jakob henne? Nei, sier de, han reist. Så setter Laban etter sin svigersønn, og tar han igjen. Og der hadde de et oppgjør. Og det oppgjør som skjer, det at de reiste en minnestein, og så kastet de en steinrøys, sånn at Laban skulle ikke reise til Jakob og ha ondt i sinne, da skulle han legge det der ved steinrøysa.
Og det samme med Jakob. Han skulle ikke dra til svigerfar med ondt i sinne. Han skulle legge det der ved steinrøysa. Det er et bilde på Golgata. Hvor viktig det er å legge ting ned ved korset. Skal du høre. Så reiser Jakob videre. Han kommer der ved Jordandalen. Det som heter Jaboks vadested. Der sender han over budskapen, tjenerne, Rakel og Lea, barna, og så blir Jakob alene tilbake. Så kommer Gud. Og den kvelden så kjemper Jakob med Gud. Og de kjempet helt til morgen. Og når morgenen gryr, så roper Jakob, «Jeg slipper deg ikke før du velsigner meg.» Hva gjør Gud? Han tar tak i hofteskåla på Jakob og vipper den ut av ledd. Og hva skjer når du får problemer med hofta? Da måtte Jakob ha noe å støtte seg til. Han ble halt. Og Gud sier, fra i dag av heter du ikke lenger Jakob, du heter Israel. Og hva betyr Israel? Den som kjemper med Gud. Når Jakob drar over elva, da er det en ydmyk og sønderknust mann som har møtt Herren. Og da sender Jakob beskjed til broren sin. Han er på vei. Hva gjør Esau? Esau mønstrer 400 krigere. Og se for deg Esau. I 20 år hadde Esau bygd opp et hat mot sin bror. Og Esau drømte bare om, når jeg møter Jakob, så skal jeg ta hans liv. Alt han har skal vi ta livet av. Det er akkurat det samme du opplever i dag i Midtøsten når det gjelder kampen som står når det gjelder mot Israel fra den arabiske verden. Jakob sender budskaper og gaver for å blidgjøre Esau. Han bryr seg ikke noe om det. Så får Jakob øye på broren sin. Hva gjør Jakob? Han kaster seg ned på jorda en gang og løfter blikket. Han kaster seg ned andre gang, løfter blikket. Dette gjør han inntil den 6. gang han løfter blikket. Når han den 7. gang kaster seg ned på jorda og så løfter blikket, da ser han rett opp i sin bror Esaus ansikt. Og vet du hva det står? Esau sier, når jeg så ditt ansikt, bror, da var det som jeg så en engels ansikt. Hva er det som skjer? Esau, som var full av hat og bitterhet, når han ser bror sin er så ydmyket og bøyer seg så dypt, så springer Esau bort, tar tak i bror sin, reiser han opp, omfavner han, og så står disse to brødrene, omfavner hverandre, gråter sammen. 20 år ifra Esaus hat kommer plutselig ut. For et øyeblikk. Det er det som skal skje den dagen jødene som nasjon vender seg til Jesus. Vet du hva det står? De skal ikke ta imot Jesus med halleluja-rop og hendene i været. Vet du hva det står? Hva står det i Åpenbaringsboken 1, vers 4 og 5? De skal gråte sårt over ham de har gjennomstunget. Tenk for en dag. Og når jødene den dagen omvender seg, så er det et ydmyk folk som omvender seg. Og dette ydmyke folket, det vil da smelte hatet i den arabiske verden. Der har du en forsmak på noe av det som ligger foran. Vet du hva jeg er glad for? Gud har full kontroll. Han våker over sitt ord. Han våker over sine løfter. Han våker over sitt folk og sitt land. Og han våker oss over deg og meg. Herre, vi takker deg. Du har full oversikt. Og vi er så takknemlige at ingenting er umulig for deg, og ingenting er for vanskelig for deg. Herre, du ser dette ditt eiendomsfolk som du selv har utvalgt. Du ser hvor stolt de er, hvor hårdnakket de er. Og du ser all den lidelse dette folket har gått igjennom. Men vi vet de er elsket på grunn av fedrene. Og vi vet også at de løfter du har gitt til dette folket, de står du bak,
og du sier du igjen skal ta deg av Israel, dette ditt eiendomsfolk. Så vi ber i denne kveldsstund, gi du nåde, at vi forstår den tiden vi er inne i. Når vi ser åndskampen som raser, vi ser presset mot dette folket og dette landet og byen Jerusalem, da skjønner vi at vi er på hjemvei. Du kommer snart. Vil du velsigne arbeidet på dette sted? Velsigne bedehuset her hjemme oss. Velsigne alle menighetene, kirkene, bedehusene, forsamlingene her på dette sted. Gi nåde, Herre, at vi igjen må oppleve en vekkelsestid ifra himmelen. Se du i nåde til dette stedet, og si nåde til Færøyene. Vi ber, rekk ut en arm, og la det bli en tid hvor bønnebarna kommer, hvor frafallene kommer, og hvor du ikke lar våre hender synke i mismod, men du kommer til oss med ny kraft og ny inspirasjon. Herre, se til Færøyene, disse flotte øyene, hvor disse 53 000 mennesker bor, alle elsket av deg. La bedehusene fylles av søkende mennesker, og vi ber igjen om en vekkende tid over disse områder. Herre, hør vår bønn i Jesu navn. Amen.